So, hello everybody. My name is Julanar. I'm Druze from Israel. I'm 23 years old. I'm a student in Tel Aviv University. You may not heard about the Druze community before. Oh, cool. Okay, so I would just like to mention a little things about it. Skal fortelle dere litt om folkene. So Druze are an ethnic, religious community. They are a minority in Israel. They are 1.6% from the Israeli community. De en etnisk gruppe i Israel, og de utgjør 1,6% av befolkningen i Israel. Of the people of Israel, 1.6%. Yes. Yeah. And they serve in the military with Israel. Og de tjener i militæret også. So I would like to share with you today my own story. Jeg har lyst til å dele min egen historie i kveld. I remember when I was a little girl, my father wasn't at home often because he was serving in the military. Jeg husker når jeg var en liten jente, så var min far var ikke hjemme ofte, for han tjenestegjorde i militæret. He served in the Second Lebanon War in 2006. Og han tjenestegjorde i den andre libanesiske krigen i 2006. When he returned home, I would hug him tightly. I always wanted him to stay. As a child, I was angry with him and believed that he did not love me. Og når han kom hjem, så klemte jeg han veldig godt. Jeg ville ikke han skulle reise, han ville han skulle være hjemme. Og jeg husker jeg var sint på han, for jeg ville ikke han skulle forlate meg. When he left, I cried a lot. My mother used to tell me, "Be proud. Your father is a hero. He is there to take care of us." Og når han reiste, så gråt jeg mye, og mor mi sa til meg, vær stolt, for han i grunnen en helt. Han tjenestegjør for å beskytte oss. By whom I used to ask, my mother was answering, enemies. What enemies you talking about? Who's the enemies? And my mother usually avoided the answer. Ja, hva det han beskytter oss imot? Så sa mor, fiender. Ja, men hvilken fiender? Og min mor hadde vanskeligheter for å svare det spørsmålet. As I grew up, I became interested in Arab news networks. Når jeg vokste opp, så ble jeg interessert i det arabiske nyhetsnettverk. And I realized that the enemies my mother spoke about were Arabs. Og da forstod jeg at fiendene som min mor talte om, de var arabere. It was frustrating. I am Arab. I love the state of Israel. And that's the feeling that the environment gave me towards it. Why do no other Arabs love Israel as I do? Og det var veldig frustrerende. Jeg araber, og jeg elsker Israel, og kunne ikke forstå hvorfor andre arabere ikke elsker Israel sånn som jeg gjorde. We would watch the news on Arab channels like Al Jazeera, and I would hear them broadcasting hostile things against the IDF. They always portrayed a bad image of Israel. Og vi så på arabiske nettkanaler, og jeg kunne ikke, de bare snakket om de negative tingene, og alltid ga bilder av de hostile, av de fiendtlige forholdene og tingene om Israel. As a little girl, I was confused. My father fights and defends the state of Israel because he believes that he belongs to the state. Og jeg var forvirret. Far min, han slåss, og han forsvarte Israel, for han trodde at han var en del av dette landet, av staten Israel. He also believed that the Jewish people are good people who only want to live in peace. Han trodde også at de jødiske folket var gode folk som bare ønsket å leve i fred. I always changed the channel because it sounded delusional. It made sense to me why my mother did not answer the question of whom the enemy is. Og jeg forandret alltid kanalen, for det var så forvirrende for meg, og nå begynte jeg å forstå at mor mi ikke svarte spørsmål hvem fienden.
She knows that Arabs are not really enemies. Indeed, the state of Israel has a false image of it due to lies spread by terrorist organization. Og hun forstod at araberne, the Arabs were not enemies, ja, at araberne egentlig var ikke fiender, men og Israel hadde en feilaktig oppfatning på grunn av løgnen som ble spredt av terroristene. Terrorist organization spread by terrorist organization that do not want peace in the Middle East, thus distorting reality. Og disse terroristorganisasjonene vil ikke ha fred, og de forandrer og realiteten sånn som den egentlig er. People in the Middle East suffer from poverty and lack of education, so it's so easy to brainwash and incite young people to terrorism and hostility. Og folk i Midtøsten, de lider av fattigdom, poverty and what else? Poverty, Yeah. lack of education. Like of what? Education. Ja, og mangel på utdannelse. Så det er veldig lett å hjernevaske disse folkene og skylde alt på Israel. So it was easy to brainwash and incite young people to terrorism and hostility. Media channels are responsible for distorting the conflict and reality. So an accurate explanation is necessary. Ja, det var lett å kan du si, forvirre ungdommene. Og det er media som er skyld for det. What was the last sentence again? An accurate explanation is necessary. Ja, og de trenger en nøyaktig forklaring. Det er det som trengs. That's it. Ja. Thank you. Okay, so hello everyone. I'm deeply honored to be here, and shalom. I bring you peace from Israel. Shalom, jeg bringer fred fra Israel, og det er en ære å få være her. This is my second time here in Stavanger and in Norway, and I am deeply honored and grateful anytime and every opportunity that I have to come here. So thank you very much for having us. Det er andre ganger vi er her, og jeg er veldig beæret for å komme her igjen. Tusen takk. I tell you a little bit about my personal story and the story of my family. Jeg skal fortelle litt om min personlige historie, og det er familien min. And later on we will present you with a slide that will tell you a little bit about the situations going now in Israel. Og etterpå skal vi se noen bilder her som skal fortelle mer nøyaktig om situasjonen i Israel. So I was born to a loving family of Russian Jewish immigrants. Jeg var født til en kjærlig familie av russiske jødiske immigranter Who came from the Soviet Union to Israel som kom fra Sovjetunionen til Israel after many troubles. etter mange problemer. My grandfather was a Holocaust survivor, Og bestefar min var en Holocaust-overlevende. and my mother suffered a lot of anti-Semitism in post-war Soviet Union. Og mor mi lei veldig på grunn av antisemittismen i post-war Soviet Union. i etterkrigs Sovjetunionen. My father was 17 when the Nazis have arrived to his town, Min far var 17 år når nazistene kom, and they have executed his father, og de hadde henrettet hans far. and his brother died in the ghetto of a disease. Og bror hans døde i ghettoen fra en sykdom. Disease. Disease. Because of the hard conditions. På grunn av de vanskelige forholdene. He was able to survive because he actually worked paving roads and in the fields for the Germans. Han kunne overleve fordi at han jobbet med å asfaltere veier for tyskerne. And helped save his mother and sister. Og han hjalp å redde mor og søster hans. After the war, it was important for my grandfather to rebuild his life. Og etter krigen var det viktig for min bestefar å bygge opp igjen livet sitt. He met my grandmother, Han møtte bestemor mi, who was deported to a gulag in Siberia by Stalin. som hadde vært, sier du, deportert
fra Stalin til Siberia. Ja. and also was able to survive. Og hun også hadde overlevd. They both saw and experienced the anti-Semitism after the war. Og begge opplevde og så antisemittisme etter krigen. And they knew that the only place where they can live freely as Jews was the state of Israel. Og de visste den eneste plassen de kunne leve fritt som jøder, det var Israel. When my mother used to walk to school, she was named with "you dirty Jew" and other nicknames that degraded her for being a Jew. Og når mor mi gikk på skolen, så hørte hun ord som du skitne jøde, og andre ord som degraderte henne som jøde. And then they decided that they have to come and live in Israel. Og så bestemte de at de måtte dra og bo i Israel. It wasn't so easy in the 1970s. Det var ikke så lett i 1970-årene. The Soviet government had made a lot of troubles coming and getting outside of the country. Og Sovjetunionen lagde store problemer for de å komme seg ut av landet. My grandparents, who were both teachers, were fired from their work. Og begge besteforeldre mine var lærere, og de ble avsatt fra arbeidet sitt. And my mother didn't go to school for half a year because she was physically attacked in school Og min mor kunne ikke gå på skolen as a teacher, as a child. as a child. Kunne ikke gå på skolen som et barn, for hun var fysisk angrepet. Hun kunne ikke gå på skolen på et halvt år på grunn av angrepet. In 1973, they eventually had the possibility of leaving the Soviet Union, coming to Israel. Og i 1973 så hadde de muligheten å forlate Sovjetunionen og reise til Israel. They left everything behind De forlot alt and started a new life in Israel. og begynte et nytt liv i Israel. They came to Israel and became teachers too, Og de kom til Israel og ble lærere der også. learned and spoke fluent Hebrew, even though they came at 50 years of age. Wow. De lærte og de snakket flytende hebraisk, selv om de var ca. 50 år når de kom. And they always taught me to be a proud Jew and to stand proudly with my religion, and the importance of being a Jew in the state of Israel. Og de lærte meg alltid å være en stolt jøde og stå stolt og på grunn av min religion i Israel. My grandparents were intellectual people, De var intellektuelle folk, and they taught me that you have to learn in order to you to be able to help others and become a decent person. og de lærte meg at du må lære for å kunne hjelpe andre og bli et nyttig og et godt menneske. I was raised on the values of Zionism, Og jeg ble oppdratt med sionisme som verdigrunnlaget. Tusen takk. Ja. and I fully understand the importance of the state of Israel for the Jewish people. Og jeg forstår veldig viktigheten av Israel for de jødiske folkene. I'll always remember as a child Jeg husker alltid som et barn that my grandfather would never throw even the smallest piece of bread because at bestefar min ville ikke engang kaste selv det minste stykke brød. and I remember asking why. Og jeg spurte hvorfor. He said this is from the times where I didn't even had that. Og det på grunn av det var, jeg minnes de gangene jeg hadde ikke engang bitte små stykker brød. Growing up, I knew that I wanted to be an active citizen and to help my country. Og når jeg vokste opp så visste jeg at en dag ville være en aktiv borger og hjelpe landet mitt. That is why it was important for me to join a combat service in the IDF. Og derfor var det viktig for meg å bli medlem av IDF, soldat, slåss. Hæ? Kampavdelingen, takk. And I became a commander and an officer in the military. Og jeg ble kommandør, sier du det på norsk, offiser i militæret. I took part in Operation Protective Edge in 2014. Og jeg var en del i 2014 av Operasjon Protective Edge, beskyttende kant. Ja. Defending Israel against the terror tunnels crossing into Israel from Gaza.
beskytte Israel mot disse terrortunnelene som gikk på kryss og tvers inn til Gaza. And I'm standing here coming to you straight from reserve service that I still do in the Israeli army. Og jeg står her og kommer rett fra reserveavdelingen som jeg ennå er en del av i det israelske militæret. We're here because it is important for us to speak about Israel and about the Jewish nation. Vi er her for det er viktig for oss å tale om Israel, for Israel. I've been doing this ever since I was a teenager, Jeg har gjort dette siden jeg var en tenåring. traveling the world and telling my personal story, Jeg har reist verden og fortell om min personlige historie. telling my personal story, and through that, the story of Israel, Og fortalt min personlige historie, og gjennom det historien av Israel. which a lot of times you will not hear in the media or through any other public channels. Som for det meste du vil ikke høre i media og andre offentlige kanaler. It's a great honor to be here. Thank you very much. Det er en stor ære å være her. Tusen takk. Okay, so we will now present a bit of information of what happened on October 7th. Vi skal nå presentere litt informasjon om det som skjedde 7. oktober. Unfortunately, the events that were really difficult, Dessverre de hendelsene som var veldig vanskelige. so the images that you're about to see might be disturbing for some people. Ja, og på grunn av det så er kanskje dette veldig vanskelig å se for noen folk. So viewer discretion is advised. Så Um, vær advart, kan du si. Ja. on October the 6th, everything was regular in Israel. 6. oktober var alt vanlig i Israel. 24 hours later, everything changed. 24 timer senere så var alt forandret. Again, 80 years after the Holocaust, Igjen 80 år etter holocausten Jews are being murdered in a pogrom. så ble jødene myrdet i et program, altså det er, hva heter det på norsk? Pogrom, Only because they were Jewish. bare fordi de var jøder. And so just to clarify what happened, Bare for å klarifisere hva som skjedde. I think the best way to show it Det beste måten å vise det på, is through a satellite image. og gjennom en satellittbilde her. What we see here to the left side of the screen Det som vi ser på venstre siden av skjermen, is Israel on October 6th, er Israel på 6. oktober. bordering Gaza. De hadde grense med Gaza der. And what happened inside of Israel on October the 7th. Og det som skjedde inne i Israel 7. oktober. You can see all the black marks. Du kan se alle de svarte merkene. These are the black torched fields and cities inside of Israel. Det er de svarte, brente markene inn på innsiden av Israel. There on the right. Right. Ja, der på høyre. Ja. I just want to add something. Jeg vil bare legge til noe. It could be hard to hear it, Det kan være vanskelig å høre. but in that day, in the 7th of October, when there were sirens because of the shooting missiles, Og på den dagen 7. oktober, når det var sirene på grunn av alle skytingene, the Jewish people who lived near the Gaza Strip get into the shelters because they hear the sirens. og da var det de jødene som bodde nær Gazastripene gikk inn i bomberommene, for de hørte sirenene. They thought that the shelters would protect them from the rockets. De trodde at bomberommene ville beskytte dem fra rakettene. But unfortunately, Hamas terrorists burned the homes, so they burned alive. Men dessverre så brente terroristene hjemmene, så de kom ikke til disse herne, eller de ble brent levende. And they were proud enough to show it on camera. Og de var stolte nok å vise dette på kamera. The picture you see over here Dette bildet her,
is a Hamas terrorist shooting his rifle towards a civilian home. Det viser en Hamas-terrorist som skyter riflen mot hjemmet. Shooting at a civilian car, Skyter på en civil bil, entering towns and cities on motorcycles, og gikk inn i byer og småbyer med motorsykler, carrying guns, og bærende med våpen. shooting thousands of rockets, Og de skjøt tusenvis av raketter, killing innocent Jews og and Arabs drepte uskyldige jøder og in arabere Israel. i Israel. What happened is a war started, Det som skjedde, en krig begynte, which Israel wasn't prepared for. så Israel var ikke forberedt på denne krigen. During the attack, Og i denne angrepet they didn't only kill, så drepte de ikke bare, they also kidnapped. og de tok også gisler. It didn't matter if there were elderly people or young people, Det gjorde ikke noe om det var gamle, men or eller women, unge, menn eller kvinner, soldiers or civilians. sivile eller soldater. Do you want to come closer Yeah, of here? course. Or Sorry. er det Definitely. okay? They were all butchered. Alle ble slakta. Even a 7-month-old baby Til og med en 7 måneder gammel baby kidnapped to Gaza ble kidnappet and celebrated, if you can say the word, his first birthday in captivity in og Gaza. feiret sitt førsteårsdag i Gaza som gissel. As well, a young woman, Og også en ung kvinne Noah Argamani, who came to a music festival in Reim. som kom til Norge, som kom til den musikkfestivalen. She was also kidnapped to Gaza, Hun ble også kidnappet til Gaza, and here it is. They depicted it on camera. og de viste det på kamera. We checked it on Google, Vi sjekket det på Google, and this terrorist attack og denne terroristangrepet, is dette, the third most deadliest terrorist attack in history. det er den tredje mest dødelige terroristangrep i historien. The first is 9/11. Den første er 9/11, The second is ISIS in Iraq, den neste er Irak, and the third is Hamas in southern Israel. og den tredje Hamas i Sør-Israel. And it is the deadliest attack, the most deadliest attack Ja, det er den mest dødelige angrepet in history per capita. i historien per innbygger. Er det det? Ja. They did not only kill, De drepte ikke bare. they did also rape. De voldtok også. You can see what is written here on the board. This is an investigation of a Hamas terrorist, Du kan se det som de har skrevet. and he is being asked, what did they want to do with them, with women, with kids? Og de spurte hva ville de gjøre med dem. And he says, to have their way with them, to dirty them, to rape them. Til å ha deres vei ved det, og gjøre de urene og voldta de. He asked him, but why do you take the babies, the kids? Men hvorfor tar dere barna og babyer And he answered, to rape them. for å voldta de? They may claim that Hamas are Freedom fighters. freedom fighters, Ja, de sier jo det at Hamas er frihetskjempere. but it's so far from being freedom fighters Det er så langt ifra å være frihetsforkjemper or a resistance movement. eller en motstandsbevegelse. Raping women, Voldta kvinner, taking babies, elders as hostages ta babyer og eldre som gisler. is not a resistance. Det er ikke noe This is motstandsbevegelse. terror. Dette er terror. It was also important for them to mutilate and torture people. Det var også viktig for de å mutilate, altså å ødelegge kroppene. Hva er det ordet på norsk? Mutilate. Hæ? Mishandle kroppene deres. Lemleste og torturere. Ja. People's hands were tied Og folks hender var knytt sammen, and they were burned alive. og de var brent levende. In this picture over here, Dette bildet her, you see human remains.
Der ser du det som er igjen av et menneske. When the help arrived by the Magen David Adom, like the health services, Når helsemyndighetene kom, they didn't know what it was. de visste ikke hva det var når de så dette. They scanned it with röntgen, like CT, Ja, de skannede det med sånn CT, and they found out 2 spinal cords og de fant to spinale ryggmarger. Ja, 2 ryggmarger. of a father and son, Av far og sønn. both burned alive, Begge to brent levende. hugged Og They hugged mens de klemte when it hverandre. happened. Mens det skjedde. Try to imagine their last moments when they are holding each other. Prøv å forestille de siste minuttene mens de holdt hverandre. Here you see the pictures of bodies, Der ser du bilder av kropper. where a lot of those bodies you had to pick body parts from the Ja, og ground. mange av disse kroppene må du rett og slett plukke deler av kroppene fra jorda, fra utenfor. And a truck full of burned bodies. Ja, og så hadde de lastebil full av brente legemer. At the same time, there was a music festival Samtidig så var det musikkfestival, where young people came to enjoy and dance. og ungdommer kom for å kose seg og danse. Hamas terrorists came with gliders and with cars and Ja, motorcycles. terroristene kom med motorsykler og sånn gliders, hva er det på norsk, og handgliding, og what else? Gliders and Ja. vehicles, Ja, og forskjellige motorcycles, motorsykler og biler. killing everyone present. Og de bare drepte. And They killed everybody at the music a festival. lot of people, Ja, de drepte mange, and kidnapped a lot to Gaza. og de kidnappet mange til Gaza. This is how the scene looks after Ja. the bodies were recovered. Slik ser det ut når de kom og så skulle hente kroppene. I also want to mention Jeg vil også nevne there were a young Arab guy who was a paramedic who wanted to help people in the Nova det Festival. var også en ung arabisk mann som var også en sånn, His name is paramedic, ja, His name- helsearbeider, eller Awad. ja, His name is Awad. hans navn er Awad. Yeah. So when the terrorist came, he was with his Jewish friend, also a paramedic. Ja, og når terroristene kom, så var han med hans jødiske venn, sånn en ambulansearbeider, er det ikke det? Paramedic, ja. The Jewish paramedic told him, "What are you doing? Go and hide." Og den jødiske arbeideren sier, hva er det du gjør? Gå hjem deg. And he told him, "Don't worry, I speak Arabic and I can Yeah. manage that." Og han sa, ikke bry deg, jeg snakker arabisk, jeg kan kontrollere dette. But unfortunately, they killed also Awad, the Arab guy. Men dessverre, the de paramedic, drepte også Awad, han som var ambulansesjåfør, eller who was trying to save people lives also in Yeah. his last lifetime. Ja, og han prøvde å redde alle det han kunne mens han levde. They set ambushes on the roads, Ja, og de satte sånn angreps... hæ? Bakholdsangrep på veiene to prevent people from running away for from å the festival, forhindre at folk løp bort. and also open fire on soldiers, police, and any help that came to the area. Og de bare skjøt og åpna skuddene på alle som kom for å hjelpe. They came to help. Yep. Ja. The picture on the left shows the entrance to the, Bildet til venstre viser inngangen festival. til denne festivalen. with shot and burned car. Ja, med skutt og brente biler. And of course, all the people in these pictures Og alle disse folkene i dette bildet, have been taken in ja, de hostages, ble kidnappet. and they are now being held in Gaza. Ja, og nå er de ennå, how many are being held in Gaza? Nå er det ennå mange som blir, Approximately have 200 right now. ca. 200 som er ennå i Gaza som gisler. Yeah, when we don't know about their whereabouts Ja, de vet ikke hvor hen de er i Gaza, or their
health eller deres conditions. helsesituasjoner. And we send the prayers from here as well to bring them home as fast as possible. Og vi ber at Gud må bringe dem hjem så snart som mulig. As a response, Israel initiated a war against Hamas. Som en respons så initierte Israel en krig mot Hamas, Trying to liquidate this organization og prøvde å kan du si, tilintetgjøre denne organisasjonen. who performed war crimes and genocide against Israel. Ja, så gjorde mange, du kan si, krigsforbrytelser mot Israel. In order to prevent any future accident, any future events just like this one. Ja, for at de skulle ikke ha sånn noe som skulle gjenta seg, sånn som dette. It's important to mention also that Israel is not fighting against Gazans. Det er viktig å nevne at Israel, de slåss ikke mot folk i Gaza. Israel is fighting against a terror organization, Hamas. Israel slåss mot terroristorganisasjonen Hamas. A support of Israel in these times, supporting Israel in these Ja, det å times støtte Israel i denne tiden, is a support for the free world, det er også støtte for den frie verden. for the good, differentiating between the good and evil, Og å kunne skille mellom godt og ondt. modernity and medievalism, Ja, moderne, kan du si, moderne liv og medievalism, det er de, hva du si, de mørke, ja, i middelalderen, kan du si. Ja. humanity and savagery. Ja, og menneskelighet og rett og slett, nå står det stilt for meg, savages, altså nesten, ja, dyr, barbariskhet. Thank you very much. Finished. Ja, Thank you. We will be happy to answer any questions if there are. Hvis de har noen spørsmål, så vil de prøve å svare på dem. Jeg skal bare ha dere et forslag, noe som vi kan gjøre. Vi bor her i Norge og har den dummeste regjeringen. First of all, what you are doing now, please. Ja. Først av alt det dere gjør nå, Coming together and listen to our stories. det er at dere kommer sammen og hører på våre historier. This is a support in itself. Dette er en støtte i seg selv. And in a more practical way, Og en mer praktisk måte, I would ask you to speak with your relatives, så ber jeg dere om å snakke med slektningene deres, speak with your friends, og med venner, colleagues, kollegaer, and tell them what is really happening. og fortell dem det som virkelig skjer. Those things are a lot of times not being shown correctly in the media. Ja, det blir ikke vist korrekt i mediene. I think this is maybe the first step for truly showing what is happening in Israel, and this is what is important for the world, maybe even Norway itself, to know. Jeg tror dette er det første steget for å kunne støtte Israel, og det er nok det som er viktig for verden også. Yes. Ja, hva er prioriteten? Er det å redde gislene eller å ødelegge Hamas? I think both are a top priority. Jeg tror begge er en topprioritet. There is a belief in Israel that the military pressure will bring back those hostages. Det er en tro i Israel at dette militære presset vil bringe tilbake gislene. There has been a deal already, thanks to the military pressure that Israel is now applying in Gaza. Det har vært en forhandling allerede, takket være det presset som militæret utøver mot Gaza. And also physically being close to the hostages inside of Gaza by military forces. Og også at militæret er fysisk nær gislene, for nå er de på innsiden av Gaza, de er nærmere gislene. This is not an easy mission. Dette er ikke en lett operasjon. As in war, many mistakes happen. Det er sånn som i krig, det er mange feilgrep som skjer. For example, 3 hostages that were very close to army Israeli forces
but were shot because they were mistakenly thought to be Ja. terrorists operating in the field. Ja, for eksempel, det var 3 gisler som var nærme den operasjonen, og så ble de tatt for å være Hamas-terrorister. Hamas is operating inside civilian infrastructure, Ja, Hamas opererer på innsiden av de sivile infrastrukturen, dressed in civilian clothes, og de er kledd i sivile klær, storing weapons inside schools and mosques, og de lagrer våpnene inne i skoler og moskeer. which makes the mission much more difficult. Og det gjør denne her operasjonen veldig, veldig vanskelig. But I think there's a parallel effort Men det er en parallell parallell innsats, ja. But I think there are two efforts. This is the international one to bring the hostages through a deal, but also to liquidate Hamas as a terrorist organization. This is the military effort. Ja, så det er to innsatser, hovedinnsatser, å få tilbake gislene, og så utslette terroristene. So statistically saying, we generally believe the intelligence, generally believe that a third of Hamas operatives, combat operatives, were able to be liquidated. De tror generelt at en tredjedel av terroristene har blitt utslettet. But 2/3 of them are still active, Men 2/3 av de er ennå aktive. mostly in the southern part of the Gaza Strip, For det meste i sørlige delen av Gazastripen. the towns of Rafah and Khan Yunis, Rafah, Han Yunus. and embed themselves inside civilians and people who are running away from the battle. Ja, og de skjuler seg inne imellom sivilbefolkningen og de som løper vekk ifra krigen. You can just imagine how difficult it is for the military Kan tenke deg hvor vanskelig det er for militæret to target only those people who surround themselves with kids, with their families, with every or situated in places where it would be much harder for us to strike them with no collateral damage. Ja, og bare få tag i de terroristene som er gjemt mellom alle disse sivile. Det er nesten umulig. Almost impossible. Exactly. Ja. They're not wearing military outfits De går ikke med militære uniformer, like they did in those movies and propaganda that they showed. sånn som de gjør i propaganda og de filmene som blir vist. They are dressed in civilian clothing, shoot and run away, trying to cause as much damage as they can, both to Israeli forces and Israeli civilians. De blir kledd i sivilklær, og de skyter, og så løper de bort og prøver å lage så mye forvirring som de kan. It's a long, Sisyphic effort, Ja, det er en lang operasjon dette. but it has to be achieved. Men det må utrettes. Hvor hardt er presset for en våpenhvile? How hard is the pressure to get the Ceasefire. ceasefire? Internationally speaking, Yeah, you mean from America or internationally? For the IDF or... Yeah, for Israel. this is, I think, in the mind of each and every soldier in the field. Det er det hver og enkelt av soldatene tenker på. Nobody wanted this war, Ingen ville ha denne krigen, especially not Israel. spesielt ikke Israel. But people like myself Men folk som meg selv, left their families, de forlot left their familiene, works arbeidet, in order to go and help the military effort, så de kan gå og hjelpe i dette militære operasjonen. the military pressure to bring those hostages back. Og den militære presset for å få tilbake disse gislene. I can tell you that Israel will not stop Jeg kan si det at Israel kommer ikke til å stanse until each and every one of those hostages is home. safe. inntil hver en av de gislene er hjemme. Tilbake. Thank you. So as I say, the Druze community, they are a small community, and when the Israeli declaration at 1948, they signed to join the military. Som jeg har sagt, så er druserne en liten minoritet. Og i 1948
i deklarasjonen eller etablering av landet, så skrev drusene under på papirene at de ville være en del av militæret. Simply because they wanted to stay in Israel and to live with Jewish people. Fordi de hadde lyst til å fortsette å bo i Israel sammen med de jødiske folkene. And there's also like religious reasons that the Druze are, how we say, Pact and alliance. What? An alliance. Pact and alliance. Pekten? Signed an alliance. Og ja, det er også religiøse grunner, og druene har skrevet under på en de er alliert med jødene. They're aligned with the Jews. Exactly. Yeah. Mm-hmm. Also because Druze don't aim for having a country for themselves. Ja, og druene, det er ikke målet at de skal ha sitt eget land. There is no Druze land. There is no Druze land. And they usually be with the strongest people, want to be aside. Og de har lyst til å holde med de som er sterkest. Peace-loving. Yeah. Yeah, it's a big difference the way that the Druze are being treated in Israel and, for example, in Syria. Yeah, sure. Yes. That's why not only the Druze, also Arabs who live in Israel don't want to live and in another place. They don't want to live in Syria or in Lebanon. Også, ikke bare druene, men araberne som bor i Israel, de har ikke lyst til å bo andre plasser som Syria og Libanon. The fact is that Israel is the only place in our little Middle East where minorities can flourish and thrive. Og faktum er at Israel er den eneste plassen i Midtøsten der som minoriteter kan florere. Also because Israel is the only democratic country in the Middle East. Fordi Israel er det eneste demokratiske landet i Midtøsten.